det ble oppdaget fiskestimer, var det om å gjøre å komme seg i båtene så fort som mulig, og ut til fisken. Fiskerne satte ut not, og når han var fullt opp med fisk, rodde de inn til nærmeste vik. Noten ble satt i lås. Der ble fisken trengt sammen for å unngå at de inntok føde. Målet med dette var å slippe å rense fisken for mageinnholdet. Noten ble værende i 2-3 dager. Etterpå ble fisken nøye kontrollert for å sikre den ypperste kvalitet på brislingen. Når fisken var ferdig kontrollert, ble han øst opp i kasser, spredt is over, og de måtte skynde seg og frakte fisken til fabrikkene. Fangsten foregikk ofte i fjordene på Vestlandet, i Oslofjorden og i fjordene i Sør-Trøndelag.